Så begynner jeg, og jeg tenkte at jeg skulle ta det som jeg sa i statusmøte på i går da. Vi har jo statusmøte har vi jo hatt i perioder hver uke, så har vi kanskje hatt annen hver uke. Nå har vi økt det opp igjen til hver uke. Det som jeg stod og sa i går er at smittesituasjonen har endret seg dramatisk siste uke. Og i går så sa jeg at det var 50 innbyggere i isolasjon. Nå har jeg fått tallene fra hun som sitter på smittesporingen i dag, og i dag er det 55. Det er mye nærkontakter til hverandre, og de aller fleste har kjent smittevei. Det er en veldig krevende situasjon i tjenestene nå, både fordi det er høyt sykefravær blant ansatte og mye syke unger. Men også så henger det sammen med at det er en veldig høyt belegg og vanskelig plassforhold på SUS. Vi har blant annet fått meldt fra helseforetaket at vi må være så greie å ta imot pasientene kjapt til kommunen, sånn at de ikke blir liggende i overbelegg på SUS. Og det har jo gått i gul beredskap. Og vi har klart å ta imot utskrivningsklare pasienter til kommunen. Men der er det fullt i avdelingene nå. Vi har gjennomført en ROS-analyse i helse og omsorg med tanke på unormalt høyt sykefravær. Og det tenker vi skal ta videre til HAMU. Og det er jo liksom hvordan vi skal jobbe. Vi har også sagt til avdelingen at nå må dere ta fram kontinuitetsplanene igjen. Og dere må kanskje håpe til å evaluere deg og se på deg på nytt. Det er jo planer som vi har planlagt for at det er mye 20 personale og at det er mye korona, og så har vi på en måte tatt en vurdering av hva er det som må gjøres og hva er det som kan gjøres. Så det er jo det som blir en slags gradering av hva en skal gjøre da, av må ting. Det som vi har jobbet mye med de siste dagene er jo til å følge opp nasjonale pålegg og anbefalinger. Vi må jo tilpasse det til Egersund. Vi skal implementere det. Der er mye spørsmål, og der er veldig mye veiledningsarbeid for administrasjonen i HO spesielt. Og det er klart at man nesten spørsmålene i forhold til arrangementer, kan man ha juletrefester, hvordan skal ting være, det er der mye henvendelser om. Vi har tidligere hatt, vi har kalt det tirsdagsmøter, vi har hatt møter fra klokka 7:30 til 7:45 på tvers av alle tjenesteområdene. Det har vi hatt pause på en stund. I de møtene så deltar kommuner og legen også, og så er det mulighet for å melde inn spørsmål i forkant, og så blir de behandlet i det, så får en svar i det møtet, eller en diskuterer videre etterpå. De har vi tok opp igjen nå fra tirsdag av, og det ser vi at det er stort behov for. Vi ser det at når det er disse overgangene, så blir behovet for informasjon veldig stort. Fremover så vil det også daglig komme statistikk over antall koronasmitte på kommunens hjemmesider. Vi vurderer behov for oppjustering på testkapasitet også i helg. Og det ser vi at i tillegg til ordinær drift, det til å ha teststasjon, det kommer jo på toppen av ordinær drift. For det er jo folk i helsevesenet som er på den teststasjonen. Og så har vi prøvd forskjellige varianter og alt etterpå hvor mye testing der var, men vi ser at nå må vi øke opp i helgene. Og så har vi jo fremdeles sånn at vi rapporterer på hvor mye utstyr vi har, hvor mange tester har vi, hvor mye munnbind har vi, hvor mye utstyr har vi. Sånn at det vi må rapportere på, det må vi telle. Vi teller ut det som bruke. Og nå ser vi jo at i forhold til det med selvtester og sånn, så er det stort, høyt forbruk av det, og er jo munnbind. Vi reviderer besøksrutiner for kommunale boenheter. Det har vi måttet sagt noe om. På grunn av smitte i helsetjenestene, så er det jo påbud av munnbind for ansatte. Og det er jo restriksjoner i forhold til besøkene, og at hvis ikke du kan holde, eller hvis du ikke kan holde en meter, så må en ha munnbind på. Det har vært en del dialogmøter om julebyen, hvordan en skal klare å holde den på en smittevernfaglig forsvarlig måte. Så det er mye som skjer nå, og
Og Karina vil sikkert også si noe om det når hun kommer til skolen, for det ble jo gjort en vurdering av at to av skolene går på gult. Det er et fagråd som er sentralt, holdt på å si, i hele fylket, som går på det på beredskap, og de ser også på ulike scenarier der en ser på tallene, og hvis smittesituasjonen fortsetter sånn som nå, så ja, hvordan ser det ut over julen? Det er jo det vi er redde for, for det er jo, hvis så mange fortsetter å bli smittet, så vil det gå ut over helsetjenestene. Og så er vi jo da veldig redde for, og det er jo et spørsmål om tid antakeligvis, hvor tid vi får den nye varianten i forhold til omikron. Sånn at, og det er klart, hvis vi får det, så er det helt andre restriksjoner i forhold til karantene. Da er det 10 dager, og klart det vil en jo merke i helsetjenestene veldig. Holder på å vaksinere, og det er et stort apparat til å sette det i gang, og det er mange som er involvert i det arbeidet. Så det pågår et stort arbeid nå, det gjør det. Og det krever de avdelingene. Jeg vet ikke om du, Karina, vil si litt om hva dere holder på med. Det tok ikke så mye av det da, men tenker du til det? Ja. Så kan jeg ta litt fra skole og barnehage, og ellers i KO. Som Inge bare nevnte, så er det nå to skoler som har gått over på gult nivå på grunn av høyt smittetrykk. Og det er jo vurderinger som kommunelegen tar. Og det er vurderinger som vi tar ut fra hvordan smittetrykket er. For vi får jo litt sånn tilbakemeldinger på pårørende eller på ansatte foreldre som lurer på altså, hvor tid gjør vi på for noen tiltak. Men det er smittetrykket som er grunnlaget for de vurderingene som blir gjort. Så nå har vi tatt det to skoler, og vi vil gjøre vurderinger underveis hele veien om det er andre som skal gå på gult nivå. Nå har det vært skolene først og fremst som har hatt dette, og det er Rundevoll og det er Husabø skole. Nå har det i går kommet en smitte på en barnehage også. Så vi følger jo med der også, og vil gjøre tiltak etter hvert hvis vi ser at det blir smittetrykk der også. Det er også kommet på en skole til nå. Men det er sånne vurderinger som vi gjør underveis, og det som vi gjør som tiltak, da, det er jo til å sette over på gult nivå. Nå blir det mulighet for det etter pressekonferansen, at vi nå kan bruke trafikklysmodellen igjen, og det vil vi jo gjøre. I tillegg så deler vi ut hurtigtester, som vi ønsker at hele trinnen eller klassen skal ta før de kommer på skolen om morgenen. Så det er det andre tiltaket som vi da gjør. Og så går det også informasjon ut til hele skolen at det har kommet mer smitte, bare sånn at de får informasjonen, og at den da skal følge med på symptomer og eventuelt ta test. Så det er vel egentlig så langt i forhold til når pressekonferansen var, så kom det jo en del nytt der, som hadde en del å si for hvordan vi skal organisere oss i skole og barnehage. Så nå har alle blitt bedt om å ta fram kontinuitetsplanene sine og ha det klart for å raskt kunne gå over på gult nivå hvis det er nødvendig. Så planene er klar, og det er en jobb som nå gjørs. Ellers så har vi også gått ut i forhold til ansatte da, med en anbefaling om å ikke gjennomføre juletrefester eller juleavslutninger. Først og fremst for de ansatte da. Så det er jo da en anbefaling til alle kommunale. Vi har jo hatt møter med alle enheter, både kommunale og private, for de ønsker grunn å vite litt hva vi kommunale legger dere på, sånn at de har fått informasjon om hva vi har lagt dere på. Når det gjelder juletrefester, så kom det jo føringer på det, at vi kan ha sammenkomster klassevis
med eller kohortvis eller avdelingsvis med nødvendig antall voksne. Så vi har gått ut med, noe, med en anbefaling på at det er det en må holde seg til, sånn at de juletrafestene som har vært planlagt, hvor en kommer med på et barn og en voksen, ikke er til å anbefale fordi at den blir for mange voksne på en plass. At det ikke er lurt nå. Samtidig så passer vi på å si til alle våre tjenester, og det er jo de andre tjenestene også, PPT og barnevern, og vi har jo en bibliotek, så sier vi til deg at vi skal, altså barn og unge skal prioriteres nå. Og det er kjempeviktig å ha med oss nå. Sånn at i ting som skal gjennomføres, så skal vi prøve å få til mest mulig. Og vi har jo nå etter hvert sagt at vi skal ha mest mulig møter på Teams. Men vi skal prioritere møter som skal tas i forhold til særlig sårbare barn og unge, skal vi prioritere å ta. Sånn at det er viktig. Det er viktig å holde høyt, og det gjør vi. Så det er vel egentlig der vi er. Det er mye som dukker opp nå, hver dag nå, så kommer det opp nye meldinger. Så mens jeg satt på møte her, så var det en til. Så det er sånn, de kommer hjem til trøtt hele veien. Og vi ser jo at det er hurtigtester som er delt ut, at det dukker opp en del der. Så sånn sett så virker det tiltaket der, tenker vi, sånn som vi tenker at det skal. At de som da egentlig hadde tenkt å gå på skolen i morgen, tar hurtigtest og ser at den er positive, og da ikke går. Så det er sånn vi hadde tenkt det skulle virke også. Så det er jo godt at vi ser at det virker sånn sett. Så det er vel egentlig det som er i forhold til skole og barnehage. Vi har hatt egne møter både med skole og barnehage og de andre tjenestene for å ha en gjennomgang hvor de nye retningslinjene betydde for noe for oss. Ja, takk. Da ser jeg der noen hender oppe i luftet her. Kenneth, vær så god. Jo, takk. Utifra de to orienteringer som jeg hørte nå, så lurer jeg bare på, med alt det smittetrykket som er, alle avlysninger og ja, det som jeg rett og slett hørte nå, så er det litt ømtålelig spørsmål. Hvor forsvarlig er det med julebyen nå i helge, med så mye tilreisende i Stavanger, Nord-Jæren og i det hele tatt? Hva tenker dere der? Kommunedirektøren kan svare. Det har vært møter med kommuneoverlegen og ledelsen i julebyen og helse og omsorg, og der har en gjort de vurderingene. Der har gjennomgått de tiltakene som var planlagt, og så har det blitt vurdert av kommuneoverlegen. Og så er det da viktig at en holder seg hjemme når en er syk, og at en bruker munnbind, og at den holder avstand. Så det er jo det som er det. Og det er ikke noe, må si, så ligger noe forskrift at den må, liksom, at den må avlyse det. For det er et utendørs arrangement, og så lenge en klarer til å, altså så lenge en bruker munnbind og holder avstand, så tenker en at det er forsvarlig å gjennomføre det. Men det er jo viktig da at de som er syke holder seg hjemme og ikke går på julebyen om du er litt halvsyke. Du skal være frisk når du går der. Ja. Hanne, Kristine. Ja, et spørsmål til Ingeborg. Jeg vil bare si at jeg synes dere jobber veldig bra. Veldig betryggende. Jeg testet selv positivt i går. Selvtestet sitter her og hoster gryle. Jeg venter på svar på PCR-test. Jeg trodde det var i Nissetog jeg ble smittet, men så har jeg hørt rykte om at det var på et legekontor jeg var smittet. Kan det stemme? Det er vanskelig å si. Jeg vet jo ikke. Det er jo smittesporingen som er på seg. Jeg var der på torsdag, og det er ingen som kontakter meg. Så jeg synes det var litt rart. Men det er jo smittesporingen som tar der som en kan ha blitt eksponert. Så det okay. Ja, må du ta med smittesporingen. Ok. Men i forhold til at vi vet jo at helsetjenesten er berørt i forhold til det med smitte. Det vet jeg, og det er derfor en setter i verk tiltak at de som jobber
og i pasientene, altså der du ikke kan holde en meter, skal bruke munnbind. Tidligere så var det sånn at de som var uvaksinerte skulle bruke munnbind, testet seg to ganger i uka, har på seg, for å vite at de ikke var smittet. Men nå er det sånn at alle som jobber pasientene skal bruke munnbind. Og det er, folk flest tenker nok kanskje at det er for å beskytte seg selv, men det ligger så mye for å beskytte andre, det at man faktisk bruker munnbind. Takk. Flott, og takk for gjennomgangen angående statusen på covid-19. Det er litt krevende å sitte og kikke på en skjerm, så jeg vil foreslå at vi tar nå en liten beinstrekk og en pause, eventuelt fylle opp koppen. Og så er vi tilbake igjen klokka 9:30 og starter på sakslista. Ja, da var vi tilbake. Jeg tar bare et kjapt opprop igjen, sånn at jeg vet at alle er der. Tom Rundens Leveland. Ja. Anna Nådland. Ja. Ben? Olga Merete? Ja. Sissel? Ja. Hanne Kristine? Ja. Karl Inge? Yes. Anita? Ja. Kenneth? Ja. Og Martin? Yep. Ja. Da var vi alle på plass igjen. Og så vil jeg bare si at i og med at orienteringen står på sakskartet, så er sak 6221 orientering oppvekstplan med Bente Gravdal tatt til orientering. Glemte å si det i etterkant av orienteringen. Så er det sak 6321 møteprotokoll fra elevkårsmøte 11. november. Noen som har noe i forhold til møteprotokollen. Det kan jeg ikke se. Da er den godkjent. Da er det sak 6421, bosetning av flyktninger 2022. Noen som ønsker ord i saken? Ja. Tom Rune, vær så god. Ja, jeg synes jo det at dette er egentlig en kjekke sak som kommer hvert år. Arbeiderpartiet har lyst til å fremme et forslag sammen med KrF og SV at vi går for IMDi sitt forslag med å ta imot 30 flyktninger. Takk. Da var det Hanne Kristine Berg. Ja, vi i Høyre er ikke helt, føler ikke vi har fått diskutert saken nok, og foreslår at den blir tatt til orientering, og så blir den fremme igjen eller løftet igjen i formannskap og kommune. Beklager, jeg hadde av mikrofonen. Olga, Merete? Ja, jeg har jo noe jeg har lyst til å si om den saken. Jeg har sunnet FRP sier nei til flere mottaker flyktninger i 2022. For vi mener fremdeles at vi må først og fremst tak av de som allerede er kommet. Og at de skal bli godt integrert og selvforsørgende. Og der har jo kommunen enda en vei å gå, og det er en utfordring. Hvis vi får en økning i antall flyktninger til kommunen i 2022, så må vi regne med at tjenestene vil ha mindre mulighet til å foreta vedtatte driftsreduksjoner. Så det vil jo ikke være realistisk å øke det kravet til driftsreduksjoner ytterligere for å finansiere dette tiltaket. Og dette er jo kommunedirektøren
tydelig sagt i saken. Så Egersund FRP sier fremdeles nei til mottak av flyktninger i 2022. Takk. Anna Nodland, Arbeiderpartiet. Ja, det at Egersund kommune bosetter flyktninger, det synes jeg er en flott tradisjon. Og det å ha innbyggere fra ulike deler av verden, det synes jeg bare bidrar til så mange positive, på så mange positive områder. Det gjør at vi som kommune, vi får økt kulturkompetanse, vi får nye perspektiver på verden og mer kunnskap om verden. Og det tenker jeg i seg selv er en berikelse. Dessuten så får vi en økt arbeidskraft, både nå, men også i fremtiden, med alle ungene som går på skole og skal ut i arbeidslivet. Så jeg støtter jo selvfølgelig Tom Rune. Takk. Kenneth, varsågod. Ja, vi i KrF støtter jo også Tom Rune sitt forslag, eller det forslaget som ligger der. Og så har jeg jo full forståelse for det som FRP sier, og det har vi vel hatt en forståelse for at de som allerede er her i kommunen skal ta svaret på og skal integreres og skal komme fort ut, forhåpentligvis både i utdannelse og i arbeid. Og mitt inntrykk er jo at de aller fleste som allerede bor i Egersund av disse såkalte flyktningene, ønsker å bosette seg i kommunen. De ønsker å ha et arbeid. De ønsker å bidra til fellesskapet. Og så er det jo sånn at det vil jo koste litt mer i penger og selvfølgelig å ta imot et litt større antall flyktninger nå igjen, men vi må ikke bare se på penger her, altså vi må se på at det er vår plikt og ansvar til å hjelpe andre mennesker i den ytterste nød. Dette handler faktisk om mennesker som trenger hjelp, og da er det vår ansvar til å bidra, så vi støtter selvfølgelig dette forslaget. Takk. Anita Stangland. Ja, jeg da der at jeg ønsker egentlig å stemme for kommunedirektøren sitt forslag, og det er på bakgrunn av de vurderingene hun kommer med, der jeg tenker at vi må faktisk gi et godt nok tilbud til de vi velger å bosette her. Og så føler jeg at hvis vi sier ja til 30, så tenker jeg at vi ikke kan gi det et godt nok tilbud utifra de vurderingene kommunedirektøren har da kommet med. Takk. Martin Lilland. Ja, jeg tenker at det er kanskje litt dumt at i saksframlegget så føler jeg kanskje det er litt sånn negativt vinklet. At de positive aspektene, de langsiktige aspektene med bosetting av flyktninger, det er jo for så vidt allerede nevnt, det kom ikke så godt fram. Dette med økt sysselsetting eller økt arbeidskraft og sånt og så videre, og den berigelsen det er til lokalsamfunnet. Og så er det jo sånn at dette er jo flyktninger som skal bosettes, så det vi egentlig vet her, det er jo hvorvidt vi skal ta den delen som vi blir spurt om å bosette. Og da synes jeg kanskje at det er litt sånn, ja, jeg vet ikke hvor jeg skal bruke, men at altså hvis vi ikke bosetter flyktninger, så skyver vi det ansvaret over på andre kommuner som må ta den delen. Og jeg synes kanskje at Egersund kommune skal ta sin del av bosetningen. Så ja, jeg støtter jo selvfølgelig Arbeiderpartiet sitt forslag. Nå ser jeg der oppe en hånd her, både fra Anna og Anita. Er det gammel en ny hånd? Jeg tar den ned igjen. Det var gammel hånd. Det var gammel hånd. Andre som ønsker å si noe i forhold til saken? Kommunedirektøren, vær så god. Jeg ønsker å gjøre ordet til Tore Oliversen. Takk.
Bare påpeker at dette er jo en sak som går parallelt med budsjettet, og uavhengig av de forslagene som blir fremmet, så må det vises økonomisk dekning til det. Per i dag så vil skissert alternativ løsning da ligge på ca. 15 millioner kroner ekstra i økonomiplanperioden, som må innarbeides i budsjettet, eller fremmes som en økonomisk finansiering, sånn som det ligger inne i saken. Ellers er en på kant med kommuneloven og budsjettforskrift. Takk. Ja, da kom der en presisering her fra kommunedirektøren. Kenneth, vær så god. Ja, bare et lite spørsmål på det siste som ble sagt. Er det sånt, Tore, at det vil være store utfordringer og problemer å finne disse ekstra pengene til akkurat denne saken her? Kommunedirektør, vil dere svare på Kenneths spørsmål? Tore, vil du svare? Ja. Ja, altså vi som i administrasjonen, vi er jo klar over den forpliktelsen kommune-Norge har å bosette flyktninger, og dette er jo et forhold som blir omtalt i budsjettet. Så for å svare direkte, så vil dette føre til, altså det er jo en oppgave kommunene har eller påtar seg, og det vil føre til en økt utgift på 2 millioner kroner de to første årene, så øker det til 4, og så til over 6 millioner, basert på de gjennomgangene og de vurderingene som er gjort. Så ut fra det så var det ikke i budsjettprosessen muligheter til å finne den økonomiske inndekningen. Det som fremlegges nå, som ligger som innstilling i budsjett- og økonomiplanperioden, altså det som har fått flertall i formannskapet, har heller ikke inndekning på disse tingene. Så ut fra det så må disse midlene innarbeides på en eller annen måte, gitt at det er det som blir vedtatt. Takk. Kenneth? Jeg bare sier takk for et godt svar. Jeg skal sende deg en tekstmelding hvor jeg kan hente de pengene. Da, Tom Rune. Ja, er det ikke så at det eksisterer et flyktningefond? Kommunedirektør, Til det siste, til det siste først som Tom Rune tok opp. Jo, det eksisterer et flyktningefond, men det har ikke inndekning på disse tingene. Det flyktningefondet, det blir brukt til kall det ad hoc forhold i løpet av året, og det er langt på nok midler til dette tiltaket her. Og så er det nok ikke nok, som representanten Pedersen tar opp, det er ikke nok å sende forslag på SMS. Det må fremmes som et politisk forslag og vises i saken med protokollføring. Takk. Takk for den presiseringen fra kommunedirektøren Sven Manum. Vær så god. Sette på mikrofonen så vi hører deg. Du er mutet. Nå? Sånn, klart. Jeg støtter Tom sitt forslag, og arbeidsutvalget i FPU vil også støtte et forslag på samme linje som er fremme av Arbeiderpartiet. Bare et lite spørsmål da, for nå har det kommet inn alternativ forslag her til vedtak. Og er det sånn å forstå, kommunedirektør, at hvis det forslaget som Arbeiderpartiet, eller fellesforslaget fra Arbeiderpartiet, KrF og SV om å bosette 30 flyktninger og ikke noe mer i forslaget, så er det forslag som ikke er lovlig? Og vet jeg, er det sånn å forstå? Sånn? I forhold til
Hvis levekår, det er et litt vanskelig spørsmål å svare på, for grunn av at man har gjort begge deler. En har vist tidligere til at inndekning kommer for eksempel i kommunestyret. Det har da blitt gjort. Så sånn sett så vil det være nok et lovlig forslag fra levekår. Men samtidig så påpeker jeg at økonomiske saker skal inn til statsforvalteren, og denne saken vil da fylle innstillingen til og behandlingen av budsjettet. Og hvis budsjettet viser underdekning, så er det et ikke lovlig vedtak, og budsjettet vil bli underkjent. Og basert på at vi snakker om 15 millioner kroner, så er det såpass stort at det vil bli en utfordring for statsforvalteren å ikke gjøre noe med. Men det vil nok være lovlig at finansieringen framkommer for eksempel i budsjettprosessen i kommunestyret eller i kommunestyrets behandling av denne sak. Var det svar på spørsmålet? Takk. Det var svaret på spørsmål, men bare en liten oppfølging da. For hvis en da har det forslaget, fellesforslaget som har kommet, må en ha en presisering da at økonomisk oppdeling vil komme i kommunestyret. Må det være med som et verbalt i forslaget da? Verbalt tekst i forslaget da? Forstod du hva jeg mener? Hvis jeg kan svare på det, rådmøteleder, så vil jeg anbefale det. At det legges på som en setning at finansiering av tiltaket blir fremmet i kommunestyret. Bare Tom Rune tok opp dette med flyktningefondet. Det er 4,9 millioner kroner på det fondet per i dag, men det er planlagt disponering av noen av de midlene i 2021. Så med utgangen av dette året så vil det ikke være 4,9 millioner kroner på fondet. Takk. Takk. Karl Inge. Hyggen. Ja, men hvis ikke jeg tar helt feil nå, så må vi jo først avstemme det utsettelseforslaget. For hvis det blir vedtatt, så får vi ikke gjort noe mer. Og så er det vel sånn at vi har ikke innstilling til hverken formannskap eller kommunestyret her i Fråme, har uttale i levekår. Så den uttalen vi gir, den trenger jo ikke da være så oppfyllende som det nå blir snakket om, tenker jeg. Så kommer det til, for det vil vi måtte komme tilbake med et tydeligere vedtak uansett i de neste utvalgene. Takk. Takk. Karl-Inge, Irene? Det er ikke kommet forslag om utsettelse, det er kommet forslag om at saken tas til orientering. Ja, det er helt sant. Andre som ønsker ord i saken? Det kan jeg ikke se. Da går vi til avstemming, og nå er det egentlig fire forslag til vedtak som ligger av de som har kommet inn. Vi har jo ikke en oversikt, så nå må vi bare prøve Irene også å hjelpe meg hvis jeg... Ja, kan jeg få spørre om noe? Det felles forslaget, er det likt alternativ forslag, eller er det bare at Eigersund kommune bosetter 30 flyktninger i 2022, inkludert familiegjenforening? Eller går dere på alternativ forslag? Tom Rune, vil du svare på det? Ja, jeg husker ikke ordrett alternativ forslag, men det er 30, altså ikke noe tillegg. Nei, og dere vil ikke ha med noe om finansieringen? Dere vil bare ha det at det er 30. Jeg kan legge til at dette fikser Tore. Ja, men jeg skal ikke ha med noe tillegg. Det kommer, det vil jo komme uansett, tenker jeg. Altså. Ja, men dette er jo en uttale til om man skal på det. Det er ikke innstilling. Nei. Ja. Nei. Da tror jeg vi har det. Da går vi til avstemning. Og da tar vi først
Hanne Kristine sitt forslag om at saken tas til orientering. Så tar jeg bare en runde rundt bordet, så sier han bare støtte eller støttes ikke. Sånn at vi har kontrollen på hvem som. Og da kan jeg si for min del, støttes ikke. Så Tom Rune Slevland. Støttes ikke. Anna. Støttes ikke. Ben. Støttes ikke. Olga Merete. Støttes. Ditt forslag vil òg komme etterpå, bare sånn at du vet. Vil det, ja. Ja, ok, ja, men da, ja. Hva tenker du da? Nei, da lar jeg mitt stå. Ja, ja, bare sånn en presisering på det. Ja. Sissel? Støttes. Hanne Kristine? Støttes. Karl Inge? Støttes ikke. Anita? Støttes ikke. Kenneth? Støttes ikke. Og Martin? Støttes ikke. Da fikk dette forslaget 2 og falt. Så er det Olga sitt forslag om at Eigersund kommune ikke bosetter noen flyktninger i 2022. Tar vi rundt og bor i Irene? Ja. Ja. Skulle du si noe? Jeg bare så du. Nei. Nei. Tenk meg rundt bordet igjen. Støttes ikke. Tom Rune. Støttes ikke. Anna. Støttes ikke. Ben. Støttes ikke. Olga Merete. Støttes. Sissel. Støttes ikke. Hanne Kristine. Støttes ikke. Karl Inge. Støttes ikke. Anita? Støttes ikke. Kenneth? Støttes ikke. Og Martin? Støttes ikke. Da fikk denne en stemme og falt. Og så setter vi de to andre forslagene opp mot hverandre. Da tror jeg bare at det går en for kommunedirektørens forslag til vedtak, og så er det det felles forslaget fra Arbeiderpartiet, KrF og SV. Så da bare sier kommunedirektørens eller fellesforslaget. Så tar vi runden rundt bordet på det, og så stemmer vi av. Fellesforslaget fra Arbeiderpartiet, KrF og SV. Tom Rune? Fellesforslaget fra Arbeiderpartiet, SV og KrF. Anna? Fellesforslaget. Ben? Fellesforslaget. Olga Merete? Ja, nå følger ikke jeg helt med her. det er kun de to som står oppe. For de to andre har falt, så dette er satt opp mot hverandre. Stemmer ikke det, Irene? Jo. Ja. Ja, jeg kan ikke støtte fellesforslaget. Da er det kommunedirektørens. Sissel. Kommunedirektørens. Hanne Kristine. Nå føler jeg meg gir stemme på noe som jeg egentlig ikke er i. Ble dette en litt feil? Jeg synes det, ja. Irene. For nå ser jeg jo at de må stemme på enten eller her. Vi har tatt de... Ja, hvis dere kan vente 2 sekunder, skal jeg bare hente Leif, bare for en liten råd av han. Ja. Og
Nå fikk vi et klokt svar her. Vi tar det ett og ett. Vi tok Hanne-Kristine sitt og Olga sitt, så tar vi fellesforslaget først, og så kommunedirektøren. Så får alle stemme for eller mot. Ja, det ble litt feil at en gang vi satt oss og leste opp her. Ja. Ja, men da begynner vi på fellesforslaget fra Arbeiderpartiet, KrF og SV. Og da tar vi støttes eller støttes ikke. Jeg støtter det forslaget. Tom Rune. Støtte. Anna. Støtte. Venn. Støtte. Olga, Merete. Støtte ikke. Sissel. Støtte ikke. Hanne-Kristine. Støtte ikke. Karl Inge. Støttes. Anita. Støttes ikke. Kenneth. Støtte fellesforslaget. Og Martin. Støtte. Da fikk dette 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stemmer. Og så går vi til administrasjonens forslag til vedtak. Og de som ønsker å støtte det, sier støtte, og de som ikke ønsker, sier støttes ikke. Støttes ikke. Tom Rune. Støttes ikke. Anna. Støttes ikke. Venn. Støttes ikke. Olga Merete. Nei, det støttes ikke. Sissel. Støttes ikke. Hanne-Kristine. Støttes ikke. Karl Inge. Støttes ikke. Anita. Støtte. Kenneth. Støttes ikke. Og Martin. Støttes ikke. Da fikk den en stemme. Og falt. Så da var det fellesforslaget fra AP, KrF og SV som blir stående fra levekårsutvalget. Da er den saken ferdig. Da går vi til sak 6521, detaljering torget. Noen som ønsker ordet i saken? Olga Merete. Ja, jeg må bare spørre, er det sånn at vi skal gjøre noe, komme med noe forslag til dette? Eller skal vi ta en avgjørelse på dette, eller vil det gå videre? Der ligger jo en innstilling fra kommunedirektøren her. Og så er det jo, valgte vi sist gang å utsette saken på grunn av arbeid med budsjett og økonomiplan. Og jeg har tenkt å foreslå at vi tar saken til orientering, og så vil det komme en presisering med verbalpunktet i planteknisk utvalg, eventuelt kommunestyret. For sett opp i budsjettsammenheng, så er det andre summer som er satt opp til det med detaljering av torget, i hvert fall i det fellesforslaget som er i budsjettsamarbeidet som er kommet i forbindelse med økonomi. Ja. Så jeg vil fremme et forslag om at vi tar saken til orientering, og at det da kommer et forslag i PTU eventuelt i kommunestyret. Kenneth? Ja, nei, det var akkurat det jeg egentlig bare lurte på om jeg skulle ta den til orientering. Og det jeg egentlig får svar på nå. Men det står jo her, altså, for eksempel kommunedirektørens forslag til vedtak og så videre, så er det 38 millioner. Men du sa vel nettopp selv at det var litt revidert derene, så det er vel ikke det vi snakker om lenger egentlig. Vi snakker vel om 20 millioner, gjør vi ikke det? Ja,
da. Dette er ikke om kommunedirektøren eller jeg skal. Altså det som ligger i fellesforslaget fra de som har budsjettsamarbeid, så er det 20 millioner som ligger inne i det som har gått videre fra formannskapet. Ja. Ja, så er jo ikke dette en behandlet i kommunestyret enda, men det er 20 millioner som ligger inne der. Vil kommunedirektøren komme med, eller si noe? Tore vil si noe. Ja, jeg, Tore. Takk. I tillegg til de midlene som møteleder sier, så ligger det jo inne 2,5 millioner knyttet opp mot vann og avløp på torget. Og så ligger det en del midler fra tidligere år. Altså i budsjettet for 2021 så ligger det et par millioner kroner, hvis jeg husker helt greit. Sånn sett så blir det nærmere 25 millioner enn 20, men vann og avløp går på egen faktura, så det ligger utenom. Takk. Hanne Kristine Berg. Ja, jeg støtter egentlig Beate sin forslag. Jeg tenker at det er ganske mye penger, og det kommer både som verbalforslag i budsjettet i kommunestyret, så jeg støtter det. Irene, er du hånden opp, eller vil si noe? Nei, jeg trodde ikke det. Nei, det var bare en gule ring rundt deg. Det var der jeg lurte. Nei, jeg så bare at Kenneth hadde en replikk til Tore. Ja, Kenneth. Ja, nei, ja, jeg støtter jo også det utsettelses- eller orienteringsforslaget selvfølgelig. Men jeg bare lurer på, når det gjelder det som kommunedirektøren nettopp snakket om, det med vann, avløp og alt sånt, gjelder det over selve torget, eller gjelder det motsatt denne? Jeg har hørt de snakke om at det gjelder egentlig for undergangen, og bort mot, altså overpakket parkeringsplassen mot de containere. Er det noe som jeg bare kan si lite grann om det? Kommunedirektøren, vil du svare på det? Jeg vet ikke om Tore kan noe, men jeg kan avtale med leder for prosjektene, så kan det ta inn noe. Så jeg kan få inn hendene, så kan hun svare på det. Ikke godt vet når man logger seg på, men jeg kan ikke se om også det logger seg på. Jeg ringer til henne og ber henne om å logge seg på, så jeg har tatt mellom det. Så gjør jeg det. Saksbehandler skulle lage seg foran Martin, han som har skrevet saken. Helt fint. Og når han da kommer på, Kenny, så kan du bare stille spørsmål om igjen, sånn at han vet hva det går i.
Sånn, da Kenneth, kan du stille spørsmålet igjen? Ja, det jeg lurte på var egentlig når det snakker om oppgradering av torg og vann og avløp og sånn, om det gjelder over selve torget, eller om det gjelder for undergangen over parkeringsplassen bort mot disse søppelkonteinerene. Kommunedirektør? Her hører vi ikke noe. Jeg vet ikke om man snakker, eller... Og så vil jeg foreslå at de som ikke har ord, at de muter mikrofonen, sånn at det, for nå var det litt sånn støy på linjen her. Ja, jeg tenkte bare at jeg trenger ikke bruke veldig lang tid på dette. Jeg kan jo få et svar i etterkant, altså. Så vi trenger ikke sitte veldig lenge og vente hvis det er problemer. Nei. Kommunedirektør, jeg ser Tore her rekker opp hånda. Vi hører deg ikke, Tore. Du må si det, ja. Beklager, jeg hadde mute deg. Ja. Med alle forbehold, siden saksbehandler ikke ser ut til å komme inn, så er det nok en kombinasjon av flere forhold. Der er ledninger som går fra kalde bankbygget mot da et pumpehus i nærheten av Tengesdalsport, så en på sikt ønsker å oppgradere. Og det er en ganske vesentlig og sentral ledning. Det går både på avløp primært, vil jeg tro, men også vann. Den vil jo være en utfordring, for den går i vei og over torg. Så den er en utfordring. Og så mener jeg å huske at det ligger ledninger på torg og på ulike vis, så en vil måtte gjøre noe med når en går inn på torget i dag. På ulike plasser. Og for noen av dere, så husker dere igjen at for noen år siden så var det også snakk om å sette en fontena som en hadde fått på torget, og der dukte også den problemstillingen opp med vanntilførsel i dette området. Så der ligger nok ledninger både fra der Kenneth spør og på torg. Takk. Nå kom jeg inn på telefonen, så hvis jeg kan supplere litt. Så hører dere med nå? Ja. Ja, så bare det stemmer det sånn som Tore sier. I dag ligger det vannledninger over torget. Og deler av torget er asfaltert i dag, det er fordi han har hatt brudd på den vannledningen tidligere. Så for å unngå nye brudd på det nye vi opparbeider på torget, så er vi nødt til å flytte ut den vannledningen som går over torget da, ut i veien. Det er en operasjon som vi i avdelingen sånn som har tenkt til å gjort på sikt uansett, for det er hovedledning både på vann og avløp som vi skal ut i veien, og som vi skal føre hen til krysset med fylkesvei 44. Så det er for å få vekk en vannforsyning som går over torg og få flyttet den ut i vei. Ja, takk. Takk. Her tok jeg på feil knapp. Kenneth, vær så god. Ja, nå skal jeg ikke dra dette langt ut, men
Men hvor prekært er dette? Er dette noe som absolutt må gjøres rimelig fort neste år, eller kan det, er det sånn at det kan faktisk vente noen år før det blir eventuelt gjort? I utgangspunktet har vi sagt at det må gjøres før vi tar toget. Det er fordi vi ønsker å grave opp toget, men først legger mye arbeid, tid og penger i et nytt belegg og ny grunnarbeid. Så for å unngå nye lekkasjer og hindre det på et nytt tog, så vil den flytte ut parallelt ut i veien. Takk. Andre som ønsker ordet i saken? Jeg skrev meg selv opp. Jeg tenker i forhold til, eller Arbeiderpartiet tenker i forhold til sånn som at torget må planlegges og om nødvendig bygges i trinn. Og nå er en jo skalert ned den summen som en ønsker å bruke i forhold til budsjett og økonomiplan. Og det som er veldig viktig for Arbeiderpartiet, det er det at det blir lagt opp til leg, og gjerne enda mer leg enn det som er foreslått, i forhold til at dette skal være en plass som hele familien skal kunne bruke. Det skal være et aktivt torg, og det skal brukes på tvers av generasjoner. Og i forhold til når det gjelder det dekket som skal ligge der, så må det være en sånn kost-nytte-vurdering. Og med tanke på at det skal være en helhetlig løsning på et senere tidspunkt, både i gågad og det også. Så det er jo sånn som en ønsker å se litt på, og at en gjerne kan si at både infrastrukturen blir lagt under bakken på torget nå i første omgang, og at en legger opp til leg, og at dette en prioriteres da eventuelt før den veien og det. Men da vil komme en presisering i forhold til dette på et senere tidspunkt. Ja. Andre som ønsker å si noe i forhold til saken? Nå er det kommet inn et forslag om å ta saken til orientering, og så har vi også kommunedirektørens forslag til vedtak som ligger. Er det noen som ønsker å støtte kommunedirektørens forslag til vedtak? Kan jeg ikke se. Da er saken tatt til orientering. Ja. Da går en på sak 66-21, overordnet samarbeidsavtale med Helse Stavanger i helsefellesskapet i Sør-Rogaland. Noen som ønsker ordet i den saken? Irene? Hey, du, nei, jeg ser bare gule ring rundt deg hele veien. Martin, vær så god. Takk. Vi bare merker oss at den saken ikke hadde vært behandlet i felles brukerutvalg. Så vi lurte på om den kanskje burde utsettes for å få en uttalelse derifra. Med mindre det er noe som må signeres veldig snarlig da. Takk. Kommunedirektør svarer på det. Grunnen til at det ikke behandlet i felles brukerutvalget er at det møtet ble jo avlyst. I grunnen så er det litt viktig at disse avtalene blir underskrevet rett på nyåret. Sånn at det er flere kommuner som er noen kommuner som hadde det oppe i oktober, og så er det noen kommuner som har hatt i november, og så er det flere kommuner som har det oppe til forhandling i desember. Sånn at det jeg tenker nok hvis en kan, så bør den behandle den i dag sånn at vi får skrive under de samarbeidsavtalene når de andre kommunene gjør det. Men hvis det er ønskelig, så kan vi komme i etterkant og informere i fellesbruker og gå utenfor der sånn at vi forstår hva det innebærer. Men dette er jo samarbeidsavtaler som på en måte skal sikre at alle stemmene blir hørt. For i dette så ligger det jo at det er brukerrepresentanter, der er leger som skal være med i disse forskjellige fellesskapene. Sånn at
Så det er grunn lagt for å sikre det, men jeg ser at det er sikkert fornuftig at vi kommer og informerer i fellesbrukeren. Altså det kan vi gjøre. Hvis det greier for dere, så kan vi gjøre det i etterkant. Takk. Det tenker jeg var en god idé, og Sven kan gjerne, han er leder av fellesbrukerutvalget. Støtter du det, Sven? Må ta på mikrofonen. Vi hører deg ikke. Jeg støtter det, ja. Og synes det er interessant hvis vi får en gjennomgang. Det er viktig for oss. Flott. Hanne Kristine Berg. Ja, jeg er enig med Martin at sånne saker er veldig viktige å komme opp i felles rådgivningsutvalg, men samtidig så synes jeg Ingeborgs forslag var veldig bra, at vi i hvert fall blir informert. Det var en veldig flott sak. Godt. Andre som ønsker ord i saken? Noen som ønsker å stemme imot kommunedirektørens forslag til vedtak? Kan jeg ikke se. Da er... Sven er oppe. Ja, jeg vet ikke om det var gammel eller ny. Sven? Nei, det er gammel. Det er gammel hånd. Ja. Da ble den enstemmig. Da ble den enstemmig vedtatt. Så er det sak 67-21, referatsage til levekårsutvalgsmøte. Noen som ønsker ordet i noen av de referatsagene? Kan jeg ikke se. Er det kommet inn noen spørsmål til dette møtet, Irene? Jeg tror i alle fall ett. Ja, det kom inn ett fra Hanne Kristine. Ja. Jeg skal også få det opp her. Se. Hvis ikke, så kan jo bare Hanne Kristine lese det. Jeg kan lese det. Hva er det rett foran meg her? Også, ja. Jeg kan finne det mens du leser det, så skal jeg. Ja. Ja. Tenk hvis alle kunne litt mer om demens. Innenfor helse og omsorg i Egersund kommune er det god kompetanse med tanke på demensomsorg. Men mange personer som har en demens bor hjemme. Noen er så tidlig i forløpet at de ikke har begynt å motta tjenester fra for eksempel hjemmesykepleien. Mange personer med demens ferdes rundt i samfunnet på lik linje med andre innbyggere. Og ofte møter disse på problemer på grunn av sin sykdom. Det kan være at de ikke betaler i butikken, de finner ikke matvarer, de forstår ikke hvordan man skal bruke kort til betaling. Scenarioene er mange. Det er spesielt viktig at samfunnet rundt har kunnskap om demens. Og hvis alle kan litt mer om demens, vil hverdagen bli mye enklere for alle som er berørt av denne sykdommen. Nasjonalforening for folkehelse har en kampanje som heter «Et demensvennlig samfunn». Det er et opplegg som retter seg mot ansatte i privat og offentlig servicenæring, og kurset tar for seg hvordan man kan gi best mulig service til personer med demens. Det fungerer slik at kommunen melder seg på og oppretter en arbeidsgruppe som jobber med kampanjen lokalt. Arbeidsgruppen holder kurs for ansatte i privat og offentlig servicenæring i sin kommune. Kurs og kursmateriell er gratis for kommunen som er med, og for å få tilgang til kursmateriell må ordføreren signere samarbeidsavtalen med Nasjonalforeningen for folkehelse. 140 kommuner landet over har meldt seg på, men ikke Egersund kommune. Vil det være aktuelt for Egersund kommune å bli med i et demensvennlig samfunn? Da vil jeg gi ordet til kommunedirektøren og så svare på spørsmålet. Jeg var inne og la inn svar. Det var, heldigvis så var det ikke så langt, jeg husker det, men vi har vært i dialog med Demensforeningen Dalarna. Og dette er noe vi jobber med, og det er et veldig godt initiativ, for det går jo på det der til å ha kurs for butikker, hvordan de skal håndtere demente når de kommer inn i butikken. Det er mange sånne praktiske ting, sånn at det er noe vi jobber med, og ser veldig positivt på.
Takk. Jeg skal sende ut både spørsmål og det kommer i protokollen. Beklager, jeg ikke klarte å få det opp. Helt fint. Ønsker du noe mer, Hanne Kristine, i forhold til svaret som du fikk? Nei, jeg synes det var takk for det. Flott. Da var Kenneth. Er det lov å komme med, et spontant spørsmål, eller? Du kan komme med, ja, du kan komme med spørsmål, men ikke sikkert du kan få svar. Nei, ok. Men da retter jeg bare spørsmål til rette vedkommende. Og hvis jeg får lov til å spørre litt om Helvig barnehage i dag, for jeg har vært på møte i SU her for noen uker siden. Jeg hadde samtale med SU i går, det var møte i går også, og folk som sitter der er litt spente på hva som skjer fremover. Neste barnehageopptak er vel egentlig 1. mars. Og dermed så er vi vel mer avhengig av å få et skikkelig svar innen den tid hva som skjer fra høsten 2022. Og da tenker jeg jo på større plass som kan romme alle de som vil ha barnehageplass. Og det med eventuelt moduler, om det er noen framgang i dette arbeidet, eller hva som skjer. Takk. Kommunedirektør. Kommunalsjef, svarer du? Ja, det som skjer nå er at det som står for tur er et møte i neste uke, husker ikke om det er onsdag eller torsdag. Hvor vi skal ha et møte med miljøet til helsevern, styrer og teknisk for å se på og gjøre vurderinger på de lokalene som er i bruk i dag. Og fortsettelsen der vil være avhengig av hva resultatet blir på det møtet der. Så tanken er at vi nå vurderer det vi har, og at vi ser hva svaret er. Hva svaret blir der, og fortsette etterpå og se på hva man må tenke i veien videre. Så neste uke er det rett møte, og så er det rett etter jul igjen, så skal vi til igjen med veien videre. Flott. Da tar vi en beinstrekk. Ja, kommunedirektør. Jeg bare lurte på om jeg kunne få lov til å si noe som var litt kjekt. Vi har jo lyst ut etter folkehelsekoordinator og frisklivstrener. Så det har vi fått ansatt nå. Så hun begynner i begynnelsen av mars. En som heter Sandra Emilie Brynjelsen som kommer. Hun kommer flyttende hardt ifra Tysvær. Så det gleder vi oss veldig til å få folk inn i den stillingen, både i forhold til folkehelse og friskliv. Så det blir veldig, veldig bra. Det kan du så si. Det var en glad nyhet, ja. Så det er bra. Vi tar en liten beinstrekk nå, og så er det på med siste orientering for kreftomsorg Rogaland klokka 10:30. Da tror jeg vi er alle mann alle, sånn som jeg er klart å telle opp i forhold til mødedeltakerne. Veldig synd vi ikke kunne ha et fysisk møte i dag, men det er godt vi har kommet såpass i den digitale verden at det går an til å avholde møtene allikevel digitalt. Kreftomsorg Rogaland vil ha en liten orientering eller presentasjon, og det er Inga-Marie Forbrott som er daglig leder, og Sverre Ulving som er nestleder i styret. Jeg tror bare dere skal få lov å presentere dere selv. Jeg ønsker dere hjertelig velkommen, og vær så god. Hei. Det er Inga-Marie som ble presentert som er daglig leder i Kreftomsorg Rogaland. Jeg vil jo først si tusen hjertelig takk for at vi fikk lov å komme og presentere oss. Jeg tror gjerne at Sverre skal starte hvis han er på. Ja, flott. Da skal jeg bare begynne da.
Flott, takk skal du ha. Tusen takk for at vi ble invitert og få være med og presentere Kreftomsorg Rogaland for dere. Det er vi veldig, veldig glad for. Jeg er med i styret for Kreftomsorg Rogaland som nestleder og har vært med det i de siste 3 årene. Og tidligere så har jeg bakgrunn som fagdirektør og klinikksjef på medisin på sykehuset i Stavanger, på SUS. Kreftomsorg Rogaland, det ble startet for 15 år siden, og det ble opprettet da Kreftforeningen la ned sitt kontor i Stavanger. Da var det veldig mange som var misfornøyd med det, og opprettet da en egen kreftforening i Stavanger. Så har tiden gått seg til, og nå har en det beste samarbeid med Kreftforeningen. Kreftforeningen har de siste, i hvert fall 5 årene, mer enn det, tror jeg, hatt eget kontor i Stavanger, og vi samarbeider veldig godt med dem, og har en grei arbeidsfordeling i forhold til Kreftforeningen. Og Kreftforeningen er også en viktig bidragsyter. De gir faktisk 2 millioner i året i tilskudd til Kreftomsorg Rogaland. Så det er bare som et uttrykk for det gode samarbeidet. Kreftomsorg Rogaland gir jo et helt unikt tilbud med meget kvalifisert personal. De har jo, det er spesialsykepleiere, kreftsykepleiere stort sett, og familieterapeuter og sosionom og andre som er ansatte, og det er 8 stillinger, så det er vel noe flere ansatte, ikke alle har full stilling. Og de gir oppfølging av kreftpasienter både under kreftforløpet og i etterforløpet, og med de som har senvirkninger etter kreftbehandling og etter, og mye støtte til pårørende også etter dødsfall, og spesielt oppfølging av barn. De har kontor på Bryne, det er det som betjener Egersund, og så er de i Stavanger, og så er de i Haugesund. Og har fått veldig sånn, det blir fulgt veldig nøye opp i resten av landet, sånn at det er jo dette med pakkeforløp hjem er jo på en måte en sånn videreføring av det Kreftomsorg Rogaland sitt arbeid i resten av landet da. Det er et gratis tilbud, og det er jo derfor vi er litt sånn ute på tiggerunde da, fordi vi er avhengig av tilskudd fra pasienten, fra andre, og der er det flere kommuner som gir. Stavanger kommune har vært viktig bidragsyter i mange år, og en del andre kommuner gir, eller mange andre kommuner gir, men det er relativt lave beløp, sånn at det varierer fra 5.000 til 20.000-30.000, og så er det noen som gir 50.000 og 100.000, men Stavanger har gitt stort sett nærmere 500.000 i året. Og vi ønsker å presentere dette tilbudet, for det er jo et kostbart tilbud, da, og den gir mye oppfølging til de som trenger det. Så det vil Inge-Marie fortelle litt mer om. Så vær så god, Inge-Marie. Takk, Sverre. Ja, som han sier, så er vi jo fordelt på 3 kontor. Tjenesten vår er jo i hovedsak det som vi sier og kaller for psykosocial oppfølging av både pårørende, etterlatte og kreftsyke. Og vi er jo opptatt av å møte menneskene der de er, som er vårt fokusområde er jo at vi skal ha et tilbud som er skreddersydd hver enkelt som er berørt av kreft. Og gjennom det er det jo vårt faglige team, som han nok sa, med kreftsykepleier, sosionom og familieterapeut, og vi har seksolog og stråleterapeut. Så dette er jo da med på at vi fordeler oss litt i forhold til kompetanseområdet, hvordan vi ivaretar den enkelte som tar kontakt. Og vi tilbyr jo både individuelle samtaler, vi har parsamtaler, foreldreveiledning, vi har familiesamtaler, vi har også samtaler med barn. Vi har hatt veldig stor aktivitet gjennom veldig mange år, og vi ser jo at det øker også for hvert år. I fjor så hadde vi 2060 konsultasjoner, og det er ganske mye i forhold til den fordelingen vi har av terapeuter som er tilgjengelige. Som Sverre sa, så er vi 2 som jobber administrativt, og det er meg som daglig leder, så har vi 1 som er på marked, og så har vi da 8 ansatte som jobber som terapeuter. Det som er vår utfordring er jo dette med å på en måte hele veien sikre vår tilstedeværelse, for vi ser jo at det har en enormt stor betydning for målgrupper.
vi dekker et behov som det offentlige ikke tilbyr. Og nå i, og med at vi har starten på frivillighetens år, som er i 2022, så var det jo en konferanse i går, eller på mandag, som også er med å sette fokus på det sammen med kommunene. Dette var i regi av KS da. Og der er jo litt av det som er grunnen til at vi har også denne runden med å få lov å presentere oss i kommunene for å si noe om hva betydningen vil gjøre for oss med å få til et samarbeid, og at det også på en måte er å fri litt til kommunene for at dere også kan sikre et enda bredere tjenestetilbud i kommunen til innbyggerne. Det som en ser i forhold til kommunene er jo at dere har, eller at dere er etter hvert veldig mange lovpålagte tjenester som skal levere, og de kommer nødvendigvis ikke sammen med ekstra bevilgninger. Sånn at der har jo også den tidligere helseministeren vært veldig på i forhold til at den bør samhandle sammen med ideelle organisasjoner. Vi ble jo nevnt i kreftstrategien som nå er fra 2018 til 2022, så der kommer det jo en ny for neste år. Men der også viser han til at kommunene vil ha mye igjen for å samarbeide med ideelle organisasjoner, som for eksempel Kreftomsorg Rogaland. Og det er også det som jeg tror er viktig i møte med den eldrebølgen. Stadig flere vil få kreft i år og fremover, det viser all forskning og statistikk. Og det at vi kan ha et enda større samarbeid med kommunene, gjør at vi kan møte den bølgen. Jeg beklager, her er det bygging på huset. Men vi skal snart, det skal ikke være for lenge om gangen. Nå satt jeg litt ut, beklager. Hvor var det jeg var henne? Men ja, det handler i hvert fall om dette med at, å prøve å få til at kommunen også er klar over hvilke tilbud der faktisk finnes, sånn at den også kan være med og informere innbyggerne om tilbudet i kreftomsorg Rogaland. Så Sverre nevnte jo litt om at vi har kommuner som er med og støtter oss, og det er vi jo veldig takknemlige for, men det er veldig få som til nå har på en måte blitt med på dette, og det skjønner vi fordi at det å støtte frivilligheten er jo ikke en oppgave som kommunen er forpliktet til å gjøre, men det blir heller et supplement der kommunen har sin frivillighetspolitikk og velge litt sine som de støtter opp for å sikre et godt tilbud til innbyggerne i kommunen. Så det er litt der vi er, å informere litt om hva vi gjør og hva betydning vi har for de som er berørt av kreft. Og det som jeg tror er veldig betydningsfullt er jo at vi, som Sverre nevnte innledningsvis, at vi er der over tid. Vi er ikke kun der når brukerne er under behandling eller på kontroller på sykehuset, men vi følger de opp utover det. Vi er også veldig mye inne i skoleklasser og barnehager, gir kurs både til ansatte, men har også informasjonsdager med elever der det gjerne er barn som er berørt av kreft. Vi har også veldig mye kurs både på universitetet om undervisning, og vi har kursundervisning både i kommunene og i spesialisthelsetjenesten for andre helsepersonell, i forhold til at vi sitter på en erfaring og en målgruppe som ikke vi møter daglig i helsevesenet. Og sammen med Egersund kommune så har vi i alle år jobbet veldig godt, spesielt med Elisabeth Bårdsen, som da er vår, den som er ressursperson for kreftrammet i Egersund kommune. Og der vi jobber veldig godt sammen i forhold til å ivareta på hver våre område. Så vi er jo behjelpelige både med at de kommer til samtaler på kontorene hos oss, men vi er også at vi er både oppsøker arbeidsplasser, skoler eller andre plasser som det er behov for at vi er for å bistå den som er syk. Så jeg tenker nå har jeg sagt litt om oss, om dere har noen spørsmål, Edna, som man kan ta i.
Jeg har bare lyst til å presisere litt dette med tilbudet til familier med barn. At dere har et helt unikt oppfølgingstilbud for hele familien, der hvor barn har kreft, eller hvor barn er pårørende til foreldre som har kreft, eller er foresatte som har kreft. Og det får vi utrolig tilbake, men vi hadde ikke greid oss, vi hadde ikke fått dette tilbudet fra. Og også overlevere som har hatt kreft, som har mye senvirkninger av behandlingen. Altså. Det er ganske mange som overlever kreft nå, men de overlever ikke som friske, men med. Og der har Kreftomsorg Rogaland veldig god kompetanse og samarbeider jo veldig nært med sykehuset og med kreftkoordinatorene ute i kommunene. Så kreftkoordinatorene tror jeg kan fortelle mer om nytten av tilbudet også. Ja, det er bare supplering. Ja, og jeg kan jo ta litt for, vi har jo veldig brede målgrupper, men største oppfølgingsgrupper vi har er nok familier der en av foreldrene har alvorlig kreftsykdom, og der er barn involvert. Og der vi ofte fyller de over tid. Når de skruer av, så kan de stille spørsmål. Ja. At du bare muter deg. Så. Ja. Hvis dere vil ha noen som har spørsmål til oss. Det er særlig til Inge-Marie, da, hun som kan svare på mest. Nei, det stod ikke ut, så det var noen spørsmål i forhold til, men det er en veldig viktig jobb dere gjør, det er det ingen tvil om. Og han vil bli, så å si, det blir mer og mer kreft, så det blir mer og mer viktig fremover. Og nå sa at han hadde tett kontakt med kreftkoordinatoren i kommunen, og da kom jeg på at rett og slett hun må få til å komme inn i utvalget og så presentere seg. Det tenker jeg er viktig, og da kommer det nok gjerne også noe i forhold til det samarbeidet. Så de har med dere. Og kreftforeningen er jo, der gjørs mye godt inn mot både de som har kreft, men også ikke minst setter fokus på pårørende. For det er jo en viktig oppgave, spesielt barn og unge som blir berørt av dette. Og så skjønner jo jeg at det koster å drive dette tilbudet. Men som jeg sa dessverre når jeg snakket med han, at det må på en måte komme en søknad til administrasjonen. Det er jo ikke, vi kan jo ikke sitte her over bordet og så love at vi skal bevilge så mye penger til Kreftomsorg Rogaland. Men det er ikke dermed sagt at vi ikke synes det er viktig arbeid. Men jeg tenker en sånn formell søknad til administrasjonen som må saksbehandle, det tenker jeg er viktig. Men nå så jeg da bare kommet opp en hånd. Anna? Ja, hei. Takk for presentasjonen. Jeg lurer litt på, dere nevnte noe om at dere trengte hjelp til å spre budskapet til innbyggere om hva tilbudet dere er. Så da lurte jeg litt på hvordan får kreftrammer eller pårørende vite om dere? Er det noe som de som behandler på sykehusene informerer om, eller er det opp til de pårørende eller den som er rammet å oppsøke dere? Takk. Takk for spørsmålet. Det er et godt spørsmål. Vi opplever nok at vi blir mer og mer flere som vet om oss, men enda får vi mye tilbakemelding på at det er veldig tilfeldig. Det kan være alt fra sykehuset, fastlegen, til naboen eller vennen, eller hvem det skulle være som informerer dem og som gjør at de blir oppmerksomme på at vi finnes. Og enda så er det litt det vi kjenner på, at det er familier eller enkeltpersoner som kommer litt for sent i kontakt med oss, der de sier at hadde jeg bare visst dette for 2 år siden, så hadde det hjulpet oss veldig mye, for her har vi liksom kavet mye med mange ting som det var vanskelig å finne ut av. Og det vet jeg i alle fall, så Karmøy kommune, som er en av de som er inne og støtter oss, de har lagt
en egen knapp, altså en link på hjemmesiden, for eksempel hvis du søker opp i forhold til kreft eller sånt på hjemmesiden til kommunen, så ligger det en link til våre sider som da gjør at de lettere også kan se at dette er et tilbud. For mange bruker hjemmesidene deres i forhold til å oppsøke helsetjenester og tilbud der finnes i kommunen. Tusen takk. Kan ikke du si noe om søknader? Dere har vel søkt Egersund kommune, for du kan ikke si litt om det, Ingmarie? Jo, vi har ikke søkt der i år. Vi har hatt mange år, vi har sendt ut bredt med søknader, men det er det som gjør at vi nå har velt oss ut noen kommuner til å ha kontakt med og prøve å finne en måte å få en dialog med kommunene på. For vi opplever når vi har sendt ut, så er det veldig mange kommuner som ikke engang svarer. Men av alle kommunene i fylket, så er det vel kanskje 5 eller 6 stykker vi totalt har fått støtte ifra, sånn at vi har opplevd at det er vanskelig å nå fram. Og vi har eksempel der vi har hatt kommuner, og vi har vært både i møter, vi har sendt inn søknader, men så får vi ikke støtte, for de har ikke på en måte fått det de har bedt om. Så da viser det jo at systemene heller ikke virker, i forhold til at søknaderne vi sender ikke kommer fram i de portalene vi blir bedt om å bruke. Men jeg sender veldig, altså er det sånn vi kan sende den inn nå, eller er det for sent, altså det blir for 2022, da at vi bare sender en åpen søknad til et postmottak? Så gjør jeg veldig gjerne det. Ja, det tenker jeg. Det er jo for sent, som du sier nå, i forhold til det budsjettet som nå er lagt, men fra 2022. Men kanskje kommunedirektøren, om de vil si noe i forhold til det. Jeg har litt problemer med å finne avklappen her, det går greit, så sender det sikkert, sender det til postmottak, og da blir det registrert inn på dokumentsenter og lagt på saksbehandler. Jeg tenker den kan vise til dette møtet, og jeg viser til at den har hatt et møte med utvalget for helse og velferd, og skriver da, sånn at den på en måte får, at den får litt oppmerksomhet på det. Det er jo litt sånn å markere søknaden da. Vel, bare et spørsmål, Linda, når jeg har, er det mest strategisk å gjøre i februar-mars, altså februar da, som andre kommuner har søknadsfrist på i forhold til neste års budsjett, eller er det fornuftig at jeg sender den inn så snart som mulig kan ligge i systemet? Det er sikkert fornuftig at du gjør det rett over nyttår, tror jeg. Takk. Ja. Andre som har noen spørsmål i forhold til kreftomsorg og Rogaland? Jeg kan jo bare si litt i forhold til det med økonomi, for dette er jo på en måte et slags sånn halvannenlinjetilbud som ligger mellom primærhelsetjenesten og spesialisthelsetjenesten, for det er jo et spesialist, de er kreftsykepleiere og sosionomer og familieterapeuter alle sammen, sånn at det er klart at en kan ha et sånt tilbud i kommunen, men det er ingen kommuner som, eller få kommuner som har et tilsvarende tilbud da. Så det er her i Rogaland de ligger fremme, og de som og kreftforeningen er jo sånn sett veldig fornøyd med at det finnes et sånt mulighet. Jeg har vært også, så jeg tenkte at dette er jo delvis rehabilitering eller hjemmerehabilitering da, så jeg har jo vært i kontakt med Helse Vest i forhold til om spesialisthelsetjenesten kunne støtte det, men det er vanskelig å komme inn der, for de har jo sånn rehabiliteringsgreier ute på anbud, og kreft og har jo et tilbud på Nærland, som også Kreftomsorg Roland har et nært samarbeid med, altså, for det er jo, der har de også opphold, og der har kreftomsorg inne og samarbeider med de, men det er vanskelig å komme inn under det, og passe inn under de kriteriene som de har for det, men jeg føler at, og så er det at tilbudet er gratis, og det ønsker han å beholde. Hvis en kom inn under spesialisthelsetjenesten, så ville en jo få refusjoner og komme på frikort og sånn, og da var det jo sånn sett enklere å finansiere det, men det passer ikke inn, men i hvert fall ikke sånn som det er organisert nå,
og sånn som regelverket nå. Men det jo også klart, vi har jo vært i kreftomsorg og vært invitert inn på Stortinget for å fortelle om dette tilbudet for å, og det var jo for et par år siden i hvert fall, som vi hadde en konferanse der, og da kom dette med pakkeforløp hjem opp da. At det skulle bli, for dette jo på en måte, det jo under kreftbehandlingen, men det jo veldig mye under og etter behandlingen. Dette i den fasen som kan være veldig vanskelig for mange, og da et veldig viktig hjelp. Så ja, det var bare det. Takk. Du ser det ikke ut, så det var noen mer spørsmål. Da vil jeg bare takke dere begge for at dere ville ta dere tid til å komme og orientere. Ja. Og så tar vi med dere dette videre, og så får det komme en formell søknad, tenker jeg, inn til kommunen, sånn som ble sagt her. Takk for at dere kom. Ja, og tusen takk for at vi fikk komme. Sette veldig stor pris på det. Ja, gjerne. Tusen takk for oss. Ja, ha det da. Ha det. Ja, og da tas den saken til orientering. Da er det ikke mer, da har vi vært gjennom sakslista, så da er møtet hevet.